Hallo, mitt navn Martin, og jeg YouTuber. Nå skal jeg sjekke ut ting i samfunnet jeg ikke har så veldig mye peiling på. For hvordan det for eksempel å bo på gata? Eller i et fengsel? Ja, veldig ubehagelig og veldig rart. Og hvordan det egentlig å være med i en rettssak? Nå det klart for domsavsigelse. Dette lurer jeg veldig på. Og hvis du gjør det samme, så kan du bli med meg, for nå skal jeg ut og finne ut av nettopp dette. Følg med. Når man tenker på sport og idrett, så tenker man jo ofte fysisk og så videre. Men så det også noe som heter e-sport, og nå skal vi møte Diaco, som den beste e-sportspilleren i Brawlhalla, for å finne ut av hvordan man blir best i et spill, og kan man leve av å spille dataspill? La oss finne ut av det. Ja. Det var ikke noen ringklokke her. Jo, der var det. Halla. Hei. Hei, Martin. Diaco, hyggelig. Hyggelig. Hva det du driver med? Nei, jeg driver med e-sport. Det profesjonell gaming, da. Profesjonell gaming. Hvor du gamer igjen? Ja, så dette her liksom et gaming-setup? Yes, det et gaming-setup. Hvor gammel du forresten? Jeg 20 år, snart 21. Ok. Født 1998. Ja, samme her. Men får jeg lov å spørre om det mye penger i dataspill? Ja, det får jeg lov til. Men hvordan fungerer det, holdt jeg på å si? Hvor kommer pengene fra? Hvorfor tjener man så mye? Alt fra sponsorinntekter på klær og tastaturer og monitorer og fra din egen inntekt fra Twitch streaming, YouTube og forskjell. Så du blir influencer på en måte. Kult. Og så har man jo, du må ha jo det andre. Turneringspenger, det en veldig stor inntekt av det, jo å selv bare vinne treninger. Det jo kanskje mesteparten av det. Eller hvis du en liga i et lagsport, så får du det man kaller en franchise-lønning. Hvor mye tjener man for eksempel hvis man kommer på førsteplass i en turnering? Nå skal jo jeg til Atlanta om typ en uke. Hvis du får førsteplassen der, så tjener du 150 000 kroner, tror jeg. Det mye penger. Altså, wow. Skal jeg begynne å spille dataspill, ja? Ja, da setter vi i gang. Hvordan kan jeg bli med på laget deres? Ja, hva heter det for noe? Octagon? Octagon, det riktig. Det det klubben vår. Ja, man må jo kose seg noen ganger da. Er dette kosthold? Da? Jeg har jo vært i USA, og når jeg var der så hadde vi en nutritionist som bokstavelig talt sa hva vi måtte spise og hva vi måtte få i oss. Det veldig viktig å få i et veldig variert kosthold da. Fordi hjernen din må jo ha det drivstoffet du trenger, og når hjernen din så å si 80% av det du driver med, eller det du bruker når du spiller spill, så det viktig at den i god form. Men når det kommer til trening og sånn, trener du både fysisk og liksom på spillet? Å være i fysisk god form jo superviktig, uansett hva. Det veldig viktig generelt for prestasjon. Det har vært så mange studier angående forbedring til øye-håndkoordinasjon, reaksjonstid. Når du spiller på et toppnivå i en turneringskamp over 8 timer og spiller flere matcher, da begynner du å bli med på utholdenheten din og mindre på hvor flink du generelt da. Hva gjør du nå? Jeg driver og fikser settings på hvordan mine kontroller da på spillet. Det jeg gjør da, når jeg går i training mode som det her, å øve på komboer. Det en kombo. Det en kombo. Hvis du ikke gjør timingen riktig, så det gaps innimellom, som vi kaller det for. Og da kan de bruke en defensive option, som å dodge vekk. Så det her hvordan en vanlig Brawlhalla-kamp kan se ut da. Han er død igjen. Ja. Så, nå begynner du. Vanligvis så pleier kamper ta 4 minutter, for man har 3 liv. Men hvor mange timer om dagen spiller du? Eller trener du? Ja, øver. Øver. Ja, det mye. Når jeg i turneringssesong, og jeg har jo turnering veldig snart, så har jo jeg spillet nesten 10 timer hver dag. Men det ikke nødvendig bare spilling. Det flere timer med analyse og se på kamper. Men hva tenker du på da? Og der hoppet jeg litt tidlig liksom? Bokstavlig talt, ja. Og da går jeg sånn her og analyserer det steg for steg. Hvorfor traff jeg han her? Og hvorfor gjør jeg det her? Og hver gang jeg ble truffet, hvorfor skjedde det? Hva var posisjonen min? Hadde jeg god posisjon? Var det lurt av meg å gjøre det her? Kanskje jeg burde gjøre noe annet? Kanskje det var noe mer optimalt jeg kunne gjøre egentlig? Selv om jeg treffer han her og jeg gjør damage, burde jeg gjort noe annet som kanskje var enda mer optimalt. Jeg har faktisk tatt en VM-kamp, fordi jeg var 16 millisekunder for sent på å trykke en knapp, fordi jeg bomma på timingen. Og det så brutalt. Man må øve hver dag for å få det inn, og få det i det man kaller muscle memory. Det må sitte i, det må sitte i deg, da. Kan jeg prøve? Det kan du. Nå skjer det, da. Nå skal vi spille. Nå skal jeg vinne. Oi, skal bare få det inn. Nå øver jeg alt. Nå har jeg fått litt kurs, og nå skal vi se om jeg klarer å vinne en match i Brawlhalla. Nå må jeg kanskje varme opp her, skal vi se.
Så i en free-for-all, for han skal vinne noe, så må han prøve å knocke ut noen for å få poeng. Og hvis han blir knocket ut, så mister han et poeng. Og nå ligger han på delt siste plass. Det her går. Oi! Ja da! Han fikk jo nå en knockout, så nå ligger han på første plass, fordi han fikk 2 poeng for det. Om han fortsetter på det nivået her i 2 minutter og 40 sekunder til, så Martin faktisk vinneren i denne kampen her, og det hadde vært veldig gøy. Bruk signaturen din, bruk signaturen din. Ja, sånn, sånn, sånn. Ja, der, sånn, sånn. Ja, ja. Nei, nei. Sånn, sånn, nei. Sånn, sånn, sånn. Og så ned. Sånn, sånn, sånn. Der, ja! Og så gjør vi det. Sånn, sånn, sånn. Sånn, sånn, sånn. Sånn, sånn, sånn. Gå ned, gå ned. Og så trykk, bare trykk neutral. Der, ja. Ok, der endte matchen, og vi hadde en Orion, som karakteren heter, komme på førsteplass med 7 poeng. Martin kom på respektabel tredjeplass. Jeg kom ikke på siste. Nei, det tenker jeg. Det er faktisk viktig det. Det tenker jeg er greit. Ja, det er GG, hvordan gjør jeg det? Kanskje ikke det er helt for meg, kanskje? Kanskje ikke, men det har egentlig mer på hva du føler. Det handler om hvor motivert du er. Fordi er du motivert eller? Da vil jeg påstå at nesten alle klarer e-sport. Det er bare det at du må virkelig forstå hva du går inn for. Det er ikke dans med roser, det er det ikke. Men Hva finner sitt spill, tenker jeg? Du må finne et spill, det er det første. Du må finne hva er du foretrekker i spillet. Er det skytspill, er det slåsspill, er det strategispill? Og så til slutt så må du bare finne ut at vil jeg virkelig gjøre det her? Fordi når du får gå inn for det, så er det mye arbeid. Takk for at du viste meg hva du driver med. Det er veldig, veldig, veldig kult at det går an å leve av å være kjempegod i et dataspill. Yes, takk. Og det er kult å være med, altså det må være kult å være med på turneringer. Og det er utrolig. Alt fra å kunne bare reise rundt og være på scenen og spille for massevis av fans og det er ingen følelse som det. Altså, det her er jo sinnssykt kult at man kan leve av å spille dataspill, eller i hvert fall at man kan til og med tjene millioner av kroner på å være kjempegod i dataspill. Men så er det også den lille delen hvor man må pugge sånn som gloseprøve omtrent for å kunne huske alle de der kombinasjonene. Men alt i alt så synes jeg at dette her var dritfett.